alle dere som sånne dører som peker opp, det skulle vært forbudt. Men altså, det er forbudt for jeg ikke har det. Nei, det er vakkert. Nei, bare... Gjør ingenting om du er med på film, vet du. Å, du var der du også? Ja, ja, ja. Og så var du der. Så bra. Teraz musimy, wiesz, za pierwszym ruszyć. No, jak tylko będę odpalać, to dwoje. No. Ja, jag kunde tänka mig att ha högre del på det. Nej, jag tycker inte.